21st century. Ah! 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 Sånn, vi gjør den til, tror jeg. Sånn, ja. Da gikk han i bakken. Oi! Oi, oi, oi! Det er golleren, det skal han ha på. Det der liker jeg ikke. Ja, han er lav, det der liker jeg ikke. Sånn, Lunde kom. Dette er alt for bra. Sånn. Stikk av du, da! Vi gir han en til, vet. Sånn, der er han ferdig. Altså, Morten Bakkere reagerer nesten ikke. Alt for god redning, Morten Bakke. Den får du ha svaret for.